Hey, hey. Hi. Oh, then. Rekord, Lager du mellom oss? Hæ? Vi sitter og lager, eller han sitter og lager ting på lydbåndet. Ja, men da kan du svare på hvorfor du valgte å dra til Torekan. Det var fordi Daniel egentlig spurte om jeg ville bli med. Og så sa jeg ja, fordi jeg hadde veldig lyst til å dra til Trondheim og møte folk. Så da ble det Torekan. Også fordi du har slekt? Nei. Nei. Boykotter de. Boykotter de? Ja. Ja, ja. Ja. Det var jo rett nok det. Ja, men hva synes du om Torekan så langt? Torekan jo det beste kan jeg har vært på hittil. Det veldig sånn, den tar deg godt imot, ja. Og den fikser ting hvis det noe. Ja, men det trøndere da, de ja. Artig. Er du med i Barteklubben? Nei. Nei, det må du vet. Ser du som at jeg har Bart? Ja, du har det. Nei, den er liten. Og ikke visende, ikke forstående, men det var ikke det. Nei. Ja. Nei, men Torekan flott det. Det koselig her. Ja, har du mye kjent folk da? Nei. Nei. Jo, du har det. Du har litt. Ja, litt ja. Fem stykk. Sitter du her inne? Ja, jeg blir intervjuet. Ja, ja. Ja, taleopptak. Med taleopptak. Det viktig. Ja, nei, vi kan jo gå over til YouTube da. Ja. Det vet du hva jeg. Ja, jeg har hørt om det. Ja? Ja. Jeg bruker det et par ganger. Par ganger? Ja. Hvor mange ganger i måneden da? Nei, det vel to ganger kanskje. I måneden? Ja. Ja, ok. Ja. Mm. Hvor mye tid bruker du på det? Ja, sånn faktisk tid. sånn ordentlig tid? Ja. Nei, det går vel ja, på rent YouTube-arbeid, da, produksjon og sånn, så går det en 6 timer om dagen. Ja. Ja. Om dagen. Det veldig mye. Ja. Og da lager du videoer for hvor mange dager, uker fremover da? Nei, jeg lager to videoer om dagen. Ja? Ja, det gjør jeg. Så det spørs litt hva jeg trenger å gjøre. Ja. Er det, for eksempel hvis jeg har, at det 10 dager til jeg drar på ferie da, ja. Og jeg borte i en uke, ja. Så bare lager jeg 2 videoer alle de 10 dagene, så går det fint. Ja. Så da har jeg en uke fri, basically. Sett bort ifra streaming og alt annet ja. Andre driver med. Det var tid, men hvor mye planlegging legger du bak det du gjør da? Altså, det så å si ingen planlegging. Det sånn her, YOLO, nå skal vi bare... Ja, jeg tar alt på sparket. Du tar alt på sparket? Når jeg starter en video, så sier jeg bare introen min, og så bare lar jeg det gå. Go with the flow. Det det jeg synes er enklest, egentlig. Ja. Men det kan fort bli veldig falskt hvis det er et tema, føler jeg det. Så jeg tar det bare sånn naturlig. Ja. Ja. Nei, for de som følger på kanalen din, så har du i det siste begynt å... gå litt bort fra Minecraft og begynte å implementere litt andre spill. Ja. Er det noen grunn til det? Det er fordi jeg har lyst til å gjøre noe annet enn bare Minecraft hele tiden. Ja. Fordi det kan bli litt mye. Men hadde ikke du planer om å starte Newberg Place eller noe? Jo, altså jeg har Newberg Place, det jo den engelske kanalen, men jeg har jo også Newberg Norsk Gaming. Ja. Det kommer til å bli Newberg Norsk League of Legends. Og så blir hovedkanalen Newberg Norsk Gaming. Ja. Så der har vi den planen. Æsj, til League of Legends. League of Legends er jo awesome. Nei. Jo. Jo. Nei. Jo. Jo. Det 3-1 her nå. Ja. Hjelp meg her. Du har ikke noe valg. Nei, det var 3-1. Da trekker jeg meg ut av diskusjonen da. Ok, hvis du skal... Andre Mova da. Dota. To. Ja, men Lule er på andre. Ja. Dota 2 bedre. Men liksom lort på Dota, liksom. Dota 2 bedre enn League. Nå har vi plutselig en diskusjon om det. Jeg liker det. Minecraft.no! Yeah. League! Dota! Nei, hva synes du om Minecraft da? Bra Minecraft, spill. Det et spill man kan bruke mange timer på det. For at den ripper for Lego? Nei, det jo ikke det. Litt? Det ikke noen sånne der biter som du må passe sammen da. Nei, men det firkantet da. Du kan bygge alt. Ja. Det kan du ikke Lego. Hvis Lego hadde vært forut for sin tid, Lego har gravitasjon. Good bang. Det har ikke Minecraft. Nei. Ja, det det eneste. Ja, det det eneste. Ja. Vann? Ja. Du kan fryse vann, så står det i ro. Nå. Hva gir det på? Gjør det ingenting. Har du ikke spilt modpacks? Nei. Jo da.
Modpack Sims. Nei. Minecraft Modpack Sims. Ja, det var det. Det må lage. Kan lage familie. Jeg skal få noen få at bruke konfyren, og så brenner jeg opp hos oss. Ja, det kan jo allerede pare dyr, så hvorfor ikke kan de pare... Eller huset ut av hånd. Du kan jo pare villagers. Ja. Men ikke, ikke at det så veldig spennende og interessant. Nei, jeg synes det ganske koselig, og så kommer det en sånn sværing iron golem. Ja. Du kan drive og farme dem. Ja. På masse iron. Nei, men... jeg fornøyd, da. Resten finner jeg på internett, på Wikipedia. What? Har jeg fått Wikipedia til det? Tror jeg. Nei, jeg har ikke det. Har du Wikipedia? Jeg kan lage det. Jeg gjør det. Det hadde vært litt kult. Tror du har Kim Haraldsen? Joakim Nyberg Haraldsen. Men hvor var H-en? Var det her? Ja, etter C. Ja. Det der... Jeg vet hva det heter. Jeg har bare orsker ikke. Bare snakker her borte. Ja. Faktisk. Har du flere spørsmål? Ja, nei, jeg bare kom på at jeg tror du har svart på det på en livestream en gang. Men hvorfor du har en kallende Newberg? Ja. Si det. Ja. Det er eldgammelt. Når jeg spilte RuneScape, så het jeg en sånn der syke med masse tall og sånn. Ja. Og så ble jeg kalt en noob. Ja. Og så lagde jeg en ny bruker som het noob et eller annet, og så ble jeg tydeligvis bedre da. Og så var vi ekstremt dårlig engelsk. Og da lagde vi et nytt ord som var Newberg. Ja. Når du gjør Newberg, da er du så god at det ser ut som at det for noobs eller et eller annet, og så bare tok jeg det navnet. Det er helt lost. Stemmer det, du har svart på det før. Ja. Ja, jeg husker det nå. RuneScape, ja. Så det. Så det. Jeg trodde det var liksom noob. Ja, it works. Noob works. Ja. Og du kan jo faktisk nå i de senere dager, nå er det som bibelpreken, men... Du kan faktisk søke på internett på Newberg på sånn der side. Urban Dictionary. Urban Dictionary, ja. Ja. Da står det der faktisk akkurat det vi fant på. Så laget det på. Du får ta crowd-bildet. Det er jo å springe ut i tog. Det kommer sikkert ut her snart. Ja, her er det. Det er jo basically det vi fant opp for mange, mange år siden før Urban Dictionary kom. Og her står det form of work that requires minimum to know intelligence, usually something as a simple task. Ja. Med en Newberg. Så du er på Urban Dictionary, altså? Det er jeg. Jeg er så urban. Nei, det er jo ikke Newberg, det er Lola. Det er jo pro-work, da. Ja. Så klart. Har vi noen direkte Minecraft-relaterte spørsmål da? Hva din favorittblokk? Oh. Din klassiker der, ja. Ja. Gravel. Fordi? Fordi det er den som gjør det siste preget når du skal lage veien din til huset og få det flott. Mm. Ja. Folk er veldig lite flinke til å bruke gravel. Så går vi over til favorittdyr i Minecraft. Ja, gris. Hvorfor det? Carrot on a stick. Favoritt våpen. Våpen? Fiskestang. Fordi? Du kan drive og ødelegge på folk. Uten å skade dem. Så det er uskyldig moro. Ja. Mob da? Favoritt mob? Ja, favoritt monster, mob. Det er jo ikke noe favoritt monster, men da må det være edderkopp da, siden det er så enkelt å ta den. Enklest å drepe. Bæ, den er jo fantastisk kul. Den er umulig å treffe nå. Men den gjør jo ikke. Jo, han lager lyder. Irriterende lyder. Jævla plagsomme. Ok. Nei, men ferdig da. Eller vil du få det... Jeg vil si oss ferdige, tror jeg. Ja. Enkelt og greit. Ja, takk for det.